I dag min 25-årsdag, og jeg valgte og har vært veldig bestemt på at jeg har lyst til grava til pappa med blomster jeg har plukket. Vi valgte også noen roser i en potte, og altså noe som heter potterose, og det var fordi at jeg var prinsessen hans, den minste datteren hans, og dette her, han visste hvor mye 25-årsdagen var, og ville veldig gjerne ha gjort alt for å klare å overleve. Men det bare skjedde plutselig, og spørsmålet om han er stolt av meg dukker stadig opp. Det hadde den, Christiane. Pappa hadde vært kjempestolt av deg. Det er jeg helt sikker på. Elsker deg for alltid.